Ja, da ser vi omstarten her, og de har jo kjørt 12 runder fra før, så det 8 runder igjen. Og vi ser at Helge Spjelnes tar ledelsen her, etterfulgt av Thomas Sigvardsen, Alf-Georg Goranger og Trym Johansen. Sebastian Bucht der tar seg forbi Trym Johansen her. Mens Helge Spjelnes har en greithet her, men, men han har jo egentlig noen sekunder å måtte ta Goranger på. Hvor mye skilte de før de måtte stoppe? Det var 0,7 sekunder, så det veldig, veldig lite. Hvor mye utgjør det i meter? Er han 0,7 sekunder bak her nå, Goranger? Ikke helt. Der han vel kanskje ja, et tiendel. Så, okay, så han ligger her på hekken av Spjelnes, så kan bare holde den posisjonen helt inn, så går det bra. Ja, han har foreløpig han ledelsen. Ja. Og så vi at Thomas Sigvardsen har en tredjeplass, rett fullt av Sebastian Bucht. Og vi ser at Helge Spjelnes og Alf-Georg Goranger i tet, mens Sebastian Bucht har tatt seg forbi Thomas Sigvardsen der. En skikkelig luke det heter Thomas. Ja, der så, ser vi også Trym Johansen. Ja, først. Fredrik Lønn bak der. Ligger i femte og sjetteplassen. Mens her har luka blitt større. Nå det Helge Spjelnes i tet. Vi ser at luka har blitt mer enn 0,7 nå. Så det betyr at Spjelnes har overtaket her i dette øyeblikk. Ja, Goranger har deppet litt av på tempo, ser det ut som. Men han gjør kanskje klokt av å kanskje sikre seg poengene framfor å satse over evne. Ja, det jo det som fellet han i fjor, så her ser vi også fighten om 7. og 8. med Glenn Inge Hagen og Håkon Olsen. Men det klart at Goranger, det var litt uheldig for han denne omstarten, for at han hadde jo et godt tak på dette feltet. Ja, han hadde det, og du ser at Helge Spjelnes har svart på tiltalet og virkelig skyter i fart her. Når han først kommer i front, så er det ikke så lett å henge på han, for han veldig stødig på rundetiden og holder et jamt høyt tempo. Ja, vi ser det her også. Og nå jo luka i hvert fall over et sekund, så dette har han tak på. Men Goranger har jo en god andreplass her, og det langt ned også til tredjeplassen, så han sikrer seg jo 20 poeng her, mens vi ser at Helge Spjelnes sikrer 25 poeng, etterfulgt av Alf-Georg Goranger. Sebastian Bucht tar 16, Thomas Sigvardsen på fjerde får 13 poeng, og Trym Johansen på femte. Det var litt uheldig kanskje for deg den omstarten? Ja, det var litt uheldig for min del, men det jo sånt som skjer, så det blir jo likt for alle når det en race-start. Men jeg hadde en liten luke på den første, så jeg følte jeg hadde kontrollen der og da, men sånn kan det gå. Det veldig mange miljøer som snakker om at du tar NM-titlen i år. Vi får se når jeg har telt opp alle løpet, men har store muligheter i hvert fall. Du falt en del som gjorde at du mistet mye poeng i fjor. Har du gjort noe bevisst i forhold til det? Jeg får prøve å nøye seg med å bli nummer 2 eller 3 hvis en ser at en kanskje ikke har tempo til å kunne vinne. Så får jeg prøve å bruke huet litt i år. Det planen i hvert fall. 125 GP er det jo litt amputert i år. Ja, dessverre. Jeg kjørte ut den klassen før, og har syntes at det har vært en veldig bra rekrutteringsklasse. Så dessverre er det ikke nok førere, eller det er ikke mange i det hele tatt, så når en krasjer så blir det veldig stor strekk i feltet. Ja, det har blitt litt færre folk. Flathaug-gutta har valgt å stå over NM i år og konsentrere seg mer om andre løp. Men du skal fullføre alle løpene? Jeg skal fullføre alle løpene og prøve å ta tilbake titlene jeg tappte i fjor. Joakim Gulliksen altså sikrer seg seier i 125 GP. Regjerende Norgesmester Henning Flathaug dessverre ikke med oss i NM i år. Han kjører utlands, så Joakim får litt lett konkurranse i år. Etterfølt av Stinus Viking Ødegård på en fin andreplass. Tredjeplass går til Ingrid Sandum, eneste jenta i feltet. Etterfølt av Jonas Gulliksen. Vi har også en annen artig klasse med oss som heter Nasjonal, og der har vi en hel gjeng med Suzuki-kjørere, og dere kan jo gjette på hvem de heier på. Carl! Står det mye borte i deposvingen her og løfter armene når du kommer rundt? Nei, de stod vel i slakteren, stod de vel, så der stod de med full armene i vær og jubel, så det gøy. Skal jeg hilse fra Carl og si at det var hyggelig at dere heier på han? Jo, selvfølgelig. Vi må jo stille opp og støtte på med Carl, så han får gassa litt. Får dere betalt av Suzuki for å sette livet til spills? Nei, vi får ikke betalt, men får gode priser og veldig god hjelp. God støtte, både når det gjelder kjøring og skruing og alt mulig. Hvordan kom det her i gang? Det kom i gang som en idé vi hadde hos Drammen Båt og MC-senter, som jeg jobber for. Vi ønsket å samle gode kunder og ha det moro på banen og utvikle kjøreferdigheter. Og lufta et forslag, hadde et møte, kom 25 stykker,
At vi skulle bli 22 påmeldte, det hadde vi vel kanskje ikke forventet, men vi nå her I dag. Her ser vi altså starten I Nasjonal, og vi ser at Robin Wilskog får en veldig fin start her over Even Flåt. Men Wilskog, han kjører vel også Superbike, gjør han ikke det? Jo, det stemmer det. Han kjørte race 1 I Superbike, husker ikke plasseringen, men han har kjørt I... Så det ikke noe problem at man kan stille flere klasser på en dag? Nei, det bare an på sjåføren selv. Wilskog har altså denne knallrøde sykkelen, først av disse to. Ja, og vi ser at Even Flåt også på en Suzuki. Og Robin Wilskog på en Yama. Men Even Flåt vel ikke en del av dette Drammens-miljøet som kjører alle like Suzuki-er? Nei, han vel mer en lokal fører, og vi ser at Even Flåt passerer Robin Wilskog her. Ser man kan gjøre et rykk. Så de her to jo en klasse for seg, hvis de ser at Suzuki-teamet, de ser jo etter disse amatørene fra Drammen, og lurer på hvor de blir av det, og de kommer bakover I feltet her. Men det jo kjempegøy at de stiller opp. Ja, det mange førere, og det ser ut de har det veldig gøy. Men hva skal til for seeren som har lyst til å delta? Nei, du må ha et lisenskurs, så du må ha en gyldig lisens da. Du kan stille som A-fører og B-fører dette feltet her. Men må du ha lappen på motorsykkel? Nei, det trengs ikke. Det bare lisens. Så her det mulig å få ut adrenalinet på en racerbane? Ja, og det anbefaler jeg alle som har lyst til å prøve, og virkelig ta lisenskurs og prøve deg på banen. Da ser vi at Flåt gikk I mål, og han ble jo da fulgt av Robin Wilskog på en andre, og så har vi Christian Rustebergård, Vegard Halden, Arnstein Jovik, Bjørn Arnegard, Jan Aksel Bjølseth og Kent Skjønsberg på plassene deretter. Jeg med for å ha det gøy, men jeg tror heller ikke jeg hadde vært med hvis jeg ikke greide å hevde meg litt, og da snakker jeg midt på tre eller litt over det, men jeg får trent alt for lite. Jeg jobber full dag og med og kjører hobby, egentlig. Jan Dahlgården jo faktisk en flott representant for denne sporten. Han sa også til meg at han startet med dette her for ikke mer enn 10 år siden. Og jo da I god moden alder når han har begynt med disse her motorsykkelene. Men hvordan går det I starten her? Ja, vi ser at Daniel Østby har tatt teten foran Olbjørn Plassen og Norva Haaland. Og Jan Dahlgården midt I feltet her antageligvis. Ja, han vel rett etter Carl Bertelsen her, så han veldig på hugget nå. Det Bertelsen som har dette kamera på, og som ligger på en fjerdeplass, og har Østby, nei, Norvald Haaland rett foran seg. Ja, Dan Østby har virkelig satt opp tempo her, og får en liten luke ned til Olebjørnplassen. Og vi ser at Jan Dahlgården I svart her blir også forbikjørt av Andreas Røstad, og sakter litt akterut I feltet. Ja, vi ser at Olbjørn Plassen også har tatt seg inn litt grann på Daniel Østby, tett av den luka. Daniel Østby holder teten her, det bra. Ja, imponerende å se. Han jo nylig rykket opp fra Supersøk 600, som sagt. Så, imponert, ja. Ja, veldig imponert. Norvald Haaland ligger på en tredje her og har fortsatt litt å gå på. Der passerer vel Olbjørn Plassen, Daniel Østby? Nei. Ja, klart ikke. Østby svarer. Østby tøff. Kommer ned I gjestene her. Det vel en liten trio her nå. Og på fjerde her så det Carl Bertelsen I den blå sykkelen bakerst av disse fire. Og Norvald Haaland liker seg vel ikke helt bak her, men det jo kanskje plassen han driver og følger. Ja, Olbjørn passerer her nå Daniel Østby, og da mister vi Daniel Østby litt sporet, får litt dårlig utgang, og da passerer også Norvald Haaland. Da det plutselig sånn som det var I stad I feltet her. Da det blitt helt likt, og da ser vi at Olbjørn Plassen setter opp et virkelig høyt tempo nå. Van Haaland på andre. Mens på fjerde her, Bertelsen, har nå Daniel Østby foran seg. Ser her at over på en av langsiden her, inn I S-en, at Daniel Østby også henger godt med. Det jo morsomt med denne tetgruppa her, for det jo de som dominerer også denne sesongen her. Mens det litt ned, et litt stykke ned til resten av feltet. Ser her at Norvald Haaland veldig tett på Olbjørn Plassen, skal han forbi... I løpet av noen runder da, tror man tro. Og der prøver Carl Bertelsen seg, men Daniel Østby sperrer.